Så det vi skal bevise i denne videoen her, det er noe som kalles kosinussetninga, og det er på en måte en videreføring av Pythagoras læresetning, som involverer hva vi skal gjøre når vi ikke har en rettvinklet trekant. Så jeg har tegnet en trekant her som ikke er rettvinklet, fordi for rettvinklet trekanter så har vi faktisk noe som kalles en hypotenus, men det har vi ikke når en trekant ikke er rettvinklet. Så vi kan starte med å navngi siden på denne trekanten. Vi kan gi denne A, vi kan gi denne B og denne C. Og det er ikke noe som heter katet eller hypotenus enda, fordi den er ikke rettvinklet. Men et triks vi ofte gjør når vi driver med trekanter som ikke er rettvinklet, det er at vi tvinger det til å bli rettvinklet trekanter. Og det gjør vi ved å trekke en linje på denne måten her, som gjør at nå har vi to rettvinklet trekanter. Vi har en rett vinkel her, som gjør at vi har en rett vinkel av trekant her. Og så har vi samtidig en rett vinkel her, så vi har også en liten rett vinkel av trekant inni her. Så det vi kan gjøre nå, nå vet vi at hele den lange siden her er B. Så det vi trenger, det er et navn på det jeg markerer gult her nå, som bare går dit. Så vi kan kalle den for, vi har A, B og C. Vi kan kalle den her for D. Og vi ønsker å uttrykke det ved hjelp av A, B og C. Fordi det er jo det som faktisk eksisterer i den trekanten vår som vi opprinnelig driver å jobbe med. Så hvis vi ser på, vi kan jo også gi den her en vinkel. Så vi har en vinkel her som vi kaller X. Så alt vi skal gjøre, det skal vi uttrykke i form av A, B, C og X. Eller i hvert fall en kombinasjon av de. Og det vi kan se i at den rette vinkelen her, så vil det være den hosliggende kateten. Og når vi har en hosliggende katet, så bruker vi kosinus. Så dette betyr at, og vi kan ta det gult siden det stemmer med fargen, så kosinus til x er jo da hosliggende katet i forhold til den vinkelen, som er d, delt på hypotenus. Og nå har jo c faktisk blitt hypotenusen i den rettvinklet trekanten her, som vi har laget oss, over c. Og så ønsker vi å finne et uttrykk for d ved hjelp av den her. Og hvis vi ganger med C på begge sider, så får vi D er lik C gange kosinus til X. Så da har vi funnet et uttrykk for D. Og så kan vi også finne et uttrykk for E, som jeg har valgt å kalle den her. Den lille lengden her. Og den lille lengden her, det er jo rett og slett B minus D. Så E er lik B minus D. Og det ser vi jo fordi at D pluss E er jo like B, fordi det er jo bare to deler av hele den siden her. Så hvis vi tar B, som er hele den her, og så trekker vi fra D, så står det igjen med bare E. Så E er altså like B minus D. Men nå har vi jo D, og det ønsker vi ikke å ha. Så vi har jo funnet et uttrykk for D her, som gjør at vi kan erstatte det. Så erstatte D, det er kanskje litt vanskelig å høre når jeg er trønder. Samtidig, så vi får B minus uttrykket for D, som er C gange kosinus til X. Så igjen har vi laget E i form av B, C og X, og det er jo de som faktisk eksistert i den opprinnelige trekanten vår. Og til slutt så kan vi finne et uttrykk for den røde linja F, som vi også har laget oss. Og F i den rettvinklet trekanten her er jo motstående katet i forhold til X. Så vi kan gjøre det samme som vi gjorde her, men vi bruker sinus i stedet. Så sinus til x er jo da like motstående katet, som er f, delt på hypotenusen, som er c. Og så ganger vi med c på begge sider, så vi får f er like c gange kosinus, sorry, ikke kosinus, men sinus til x. Så da har vi funnet uttrykk for d ved hjelp av a, b, c og x, eller en kombinasjon av de. Vi har også gjort det samme for E, vi har B, C og kosinus X. Og vi har funnet F, som er C gange sinus X. Og det vi kan gjøre nå, det er å finne et uttrykk for A ved hjelp av B, C og X. Og det vi ser, det er at vi har en rettvinkel av trekant her, og A i den rettvinkel av trekanten er hypotenusen, fordi det er den som er motstående til den rette vinkelen. Og det betyr at vi kan bruke Pythagoras, som sier at hypotenusen i andre
er lik katet 1 oppi de andre, pluss katet 2 oppi de andre. Se litt bort fra det her nå, her har du brukt C som hypotenus, og A som katet, og B som katet, så det blir ikke helt det samme i forhold til den her. I det tilfellet her, så er det A i andre er lik E i andre pluss F i andre, fordi det er E og F som er de to katetene i det tilfellet her. Så hvis vi utvider det her, så ser vi at E i andre, det blir jo da B minus C cosinus X oppi de andre. B minus C ganger cosinus X i andre, det er bare det samme som E i andre. Og så har vi pluss F i andre, og F har vi funnet ut er C ganger sinus X. Så C ganger sinus X, og F skal jo opphøyes i andre, så vi opphøyer den her i andre. Og herfra så skal vi bare trykke gjennom litt algebra for å få det her på en litt enklere måte. Så A i andre, det er da B minus C cosinus X oppi de andre. Vi løser opp den parentesen her, som er oppi de andre, og vi ser at vi har to ledd separert av et minustegn, som betyr at vi kan bruke andre kvadratsetning. Så det her blir da B i andre minus 2 ganger B ganger C ganger cosinus X pluss C ganger cosinus X i andre. Så det er bare denne parentesen. Vi kan ta og understreke det med samme farge. Dette er bare andre kvadratsetning, og vi vet jo at andre kvadratsetning, det sier bare at x minus y ligger x i andre minus 2xy pluss y i andre. Det eneste vi har brukt her, bare at i stedet for x så har vi b, og i stedet for y så har vi c ganger cosinus x. Så det er egentlig bare andre kvadratsetning tatt i bruk. Og så kan vi ta og oppgjøre den her i andre, som bare blir c i andre ganger sinus i andre til x. Så kan vi fortsette å løse opp den parentesen her. Så vi har a i andre, og vi kan fortsette å bruke den samme fargekodingen også. Så vi har b i andre minus 2bc ganger cosinus x pluss c i andre cosinus i andre x, og så har vi pluss c i andre ganger sinus i andre til x. Og det vi kan se av de to siste leddene her, det er at begge har felles faktor c i andre, så vi kan ta og sette det utenfor en parentes. Så vi får a i andre, og vi fortsetter bare med den samme fargekodingen, b i andre minus 2bc gange cosinus til x, pluss, og så kan vi sette c i andre utenfor en parentes. Nå faktoriserer vi bare, og det som står inne i parentesen da er cosinus i andre x pluss sinus i andre til x. Og som vi kanskje gjenkjenner, så har vi her cosinus i andre x pluss sinus i andre x, som til sammen, det her har vi bevist, det her blir bare lik 1. Så det vi har da, det er a i andre er lik b i andre, og så kan vi ta det her og bare c i andre nå, siden vi ganger det med 1. Vi kan ta og sette den først her, eller i hvert fall rett etter b i andre, så vi får pluss c i andre, og så får vi minus 2bc cosinus. Jeg vet ikke om du hører måsa utenfor vinduet ut, men det er veldig høyt. Uansett, her har vi cosinus-setninga. A i andre er lik b i andre pluss c i andre. Minus 2bc gange cosinus x, så kan vi legge ned et lite gangetegn der, så vi ser det. Det er det som kalles cosinus-setninga, og det bruker vi hvis vi har en hvilken som helst trekant, der vi kjenner to av sidene, så kanskje vi kjenner b og c og vinkel x. Da kan vi bruke det her til å finne a, for her har vi a uttrykt ved b, c, b, c og cosinus x. Og hvis du kjenner x, så kjenner du selvfølgelig cosinus x, fordi det er jo bare å taste inn på kalkulatoren, så får du den verdien. Eventuelt, så kan du også si at, ok, du kjenner den vinkelen her, eller kanskje du har de samme sidene, a, b og c, og så kjenner du den vinkelen her, så kanskje det er det som blir x, og da er du nødt til å kjenne
de to sidene som er tilstøtende til den vinkelen, og ved hjelp av det så kan du da finne den siste siden. Og det man gjør da er jo at her har vi A uttrykt med B og C og cosinus x. Så cosinus-setningen kan også skrives som B i andre er lik, og da bruker vi A og C i stedet for B og C. Det blir A i andre pluss C i andre minus 2AC i stedet for BC ganger cosinus til x. Og i tillegg så kan du også finne C i andre ved hjelp av A og B i stedet for A og C. Så A i andre pluss B i andre minus 2AB ganger cosinus til x. Så det er tre måter å skrive den cosinus-setningen på. Men hvis du kjenner de her, du kjenner C, x og A, så kan du si at ok, jeg har fremdeles lyst til å bruke den her. Så det du kan gjøre er å si, det er B som er ukjent i det tilfellet her. Men jeg tar og bytter på navnene. Jeg tar A og B på denne måten. Det er ingenting som har skjedd med trekanten. Men nå er det B, X og C som er kjent. B, X og C som er kjent. Og da kan du finne A. Så det du har gjort da er at du bruker den vanlige, altså A er lik bla bla bla. Bare du har byttet om de siden her, sånn at det faktisk er A som er ukjent. Så du har noen valg her du kan gjøre med tanke på hvilken gren, kan du si, av cosinus-setninga du har lyst til å bruke.